Du har tre muligheter for å påvirke din egen lønn. Det ene er å gjøre en god jobb. Det andre, det er å bytte jobb. Vi vet at det er det mest lønnsdrivende i yrkeslivet. Det er nemlig det å bytte jobb. Og det tredje, det er å be om lønnssamtaler. Hvorfor skal man ha lønnssamtale? Jo, det er din beste måte å påvirke din egen lønn. I tillegg til å gjøre en god jobb, og i tillegg til å bytte jobb. Det er en mulighet til å få avdekket skjevheter, enten i forhold til stillingen du har, eller andre skjevheter. Det kan hende hvis du har kommet ny inn på en arbeidsplass og var tiltenkt et sett med arbeidsoppgaver, og så har det gått et halvt et år, og så ser du da at «Oi, her sitter jeg med helt andre ting enn det jeg egentlig skal gjøre, det som egentlig står i stillingsinstruksen». Og da vil det være en fordel å kunne få fram i lønnssamtalen. Du får en sjanse til å vise deg og din kompetanse og hvilken betydning den kompetansen har for virksomheten gjennom lønnssamtalen. Og det er en sjanse du må ta. Det er en god måte å synliggjøre både dine forventninger, arbeidsgivers forventninger og avvik mellom de, og en oppfatning av hva som er, hva skal vi si, riktig lønn. Og det er en god realitetsorientering. Og til slutt, og den er jo like mye til arbeidsgiver, men lønnssamtalene, det gir en mer treffsikker fordeling av lønn. Den skal være differensiert. Det er NITOs lønnspolitikk, og det er sånn det er lagt opp i de tariffavtalene og overenskomstene som NITOs medlemmer følger. Og da er det jo en fordel at det blir gjort på den riktige måten. Og bare så det er sagt, NITOs lønnsmodell, den funker.